Ja, president. I Vest-Agder så har etablering av klyngeprogrammene NODE og EIDE vært en suksess. Fylkeskommunen har brukt store deler av sine regionale utviklingsmidler til utvikling av disse klyngene. Stortinget har jo nå vedtatt å satse på utvidelse av klyngeprogrammene med et nytt nivå, men i budsjettet for 2014 ble samtidig bevilgninger til de regionale utviklingsmidlene kuttet drastisk. Ser statsråden at kutt i de regionale utviklingsmidlene kan være ødeleggende for utvikling av innovasjon i næringsklyngen? Statsråd Sanner. President, innovasjon, kunnskap og teknologi er nødvendige satsingsområder for å styrke norsk konkurransekraft. Et sentralt element i dette igjen er næringsklynger som drivkraft for innovasjon. Regjeringen har lansert en ny, forsterket satsing på klyngeutvikling i 2014. Helhetlig program for klyngeutvikling som omfatter dagens Arena og Norwegian Center of Expertise-programmer, samt et nytt tilbud til de aller sterkeste og internasjonalt ledende klyngene, Global Center of Expertise. Regjeringen har økt bevilgningene til klyngesatsingen med 30 millioner kroner i 2014 sammenlignet med 2013. Det betyr at Innovasjon Norge i 2014 har en ramme på totalt 127 millioner kroner til å støtte gode klyngeprogrammer i hele landet gjennom det nye klyngeprogrammet. Dette gir et godt tilbud til alt fra næringsklynger i tidlig fase til modne klynger med sterkt internasjonal konkurransekraft. Det nye klyngeprogrammet stiller ingen krav til medfinansiering fra fylkeskommunene. Det vil si at ingen klyngeprosjekter som deltar eller ønsker å delta i klyngeprogrammet må ha fylkeskommunal medfinansiering. President, regjeringen vil styrke konkurransekraften i hele landet og øke innovasjonstakten. Derfor har vi 2014-budsjettet også styrket SkatteFUNN-ordningen og programmet for brukerstyrt innovasjonsarena. Norsk næringsliv kan ikke bli billigst, men vi kan bli smartest. Regjeringens forsterkede satsing på innovasjon og klyngeutvikling i 2014 vil styrke innovasjonsevnen i hele Norge. Representant Omland. I Stoltenberg-regjeringens budsjettpåslag så fikk vi i Vest-Agder 42,4 millioner i regionale utviklingsmidler. Solberg-regjeringen kuttet disse med 10-12 millioner. Og utifra Stoltenbergs-regjeringen sitt budsjett hadde Vest-Agder sett av 11 millioner til utviklingsprosjekt og til klyngeprogram. Disse midlene de har over tid vært en god fødselshjelp til å utvikle de vellykka klynge på Sørlandet. Ser ikke statsråden at så drastiske kutt som 10-12 millioner for Vest-Agder medfører en mer næringsnøytral politikk også i distriktene, som en føler da rammes hardt? Statsråd Sanner. President, svaret på det spørsmålet er nei. Jeg var på Sørlandet for knappe to uker siden. Det som ble etterspurt der, det var bedre veier. Denne regjeringen investerer nesten 2 milliarder kroner mer i infrastruktur i 2014 enn det Stoltenberg II-regjeringen hadde tenkt å legge opp til. Vi styrker bevilgningene til fylkesveier. Ja, det er riktig at Vest-Agder får noe mindre midler til fylkeskommunale regionale utviklingsmidler, men samtidig så får fylket økte bevilgninger til fylkesveier. Det er også hva næringslivet etterspør. Og når regjeringen i tillegg har økt den nasjonale klyngesatsingen med 30 millioner kroner, president, hvorfor nevner ikke representanten det? Burde ikke være slik at vi som politikere også har et helhetlig bilde i vår fremstilling, og ikke bare ta tak i én bit av bildet, men faktisk ha litt anerkjennelse til at regjeringen har en økt satse på klynger? Representant Omland. Ja, president, når det gjelder forslag om 30 millioner til klyngen, så var det jo et forslag fra regjeringen Stoltenberg. Men du var inne på dette med klyngen og nye klynger, og i regjeringsplattformen til Høyre og FRP, regjeringen, så stender følgende målsetning og et sitat. Bruker næringsklyngene som drivkraft for innovasjon, spesielt med å satse på Norwegian Center of Expertise og starte opp Global Center of Expertise. Sitat slutt. Ser heller ikke statsråden at de svekker sitt eget mål ved at de gir med den ene hånda og tar med den andre når de kutter så omfattende i de regionale utviklingsmidlene, som i Vest-Agder, hvor disse har blitt brukt blant annet på næringsklyngene? Statsråd Sanner.
President, nå mener jeg jo at jeg har svart på det spørsmålet. Men nå er det jo også slik at Vest-Agder fylke fortsatt da vil ha igjen, ifølge representanten, i overkant av 30 millioner kroner. Og hvis det er slik at fylket ønsker å prioritere klyngesatsingen i Vest-Agder, så kan de selvsagt gjøre det. Jeg har tro på det lokale selvstyret, og jeg har tro på at både lokale og fylkeskommunale politikere gjør kloke satsinger. Så er det helt riktig at ja, vi har redusert noe på de midlene til fylkeskommunale og regionale utviklingsmidler. Det vedstår vi oss fullt ut, fordi vi har prioritert noe annet. Vi har prioritert fylkesveier. Men så er det også riktig at denne regjeringen har økt satsingen på den nasjonale satsingen på klyngeprogrammet, og vi ønsker å satse sterkere på det også i årene som kommer, nettopp fordi jeg er helt enig med representanten i at klyngesatsingen er viktig for innovasjon og vekstkraft i regionene.